Det var hun, det var han, dama det han, hun der og han er kald. I krig og kjærlighet er alle blinde for alt annet enn sakene sine. I krig og kjærlighet vil alle vinne. Legg deg det på minn om du er mann eller kvinne. Hun var på spritfylla hos hun der, hun har nok sikkert tatt pepper opp. Du vet nå vel hvordan det kan gå når sånne som hun slang med leppa opp spyr ut noen ting og var gjetta på uten at hun egentlig hadde sjekka nå. Hun der var litt skeptisk til hun, men hun spanderte nå masse drikk og så hun vekka over. Nå skal du høre, hun var ikke helt sikker, men mente hun huska at han og han der karen skulle hatt et eller anna usatt. Hva det skulle ha vært, det var ikke helt sikkert, det sto litt grann uklart. Det var noe med han der karen og dama til han og et eller anna snuska. I krig og kjærlighet er alle blinde for alt annet enn sakene sine. I krig og kjærlighet vil alle vinne. Legg deg det på minn om du er mann eller kvinne. Har du vært ute en vinternatt før, vet du det er forskjell på det folk sier og det de gjør. Hvis du har vært rundt kvartalet mer enn en gang, vet du det lønner seg å dukke før det sier pang. Og dama til han, det var ikke akkurat den som var kjent for å holde igjen. Og han der karen hadde vært i sjøs og var akkurat kommet hjem. Men da sitt ned på dem som var igjen, spesielt sånne som han. Han der karen var sær og dama likevel og slo seg fram. Ja, han der karen ga seg faen og gjorde det han egentlig ville gjøre. Og det var en kjent sak at dama til han hadde vært ut på eventyr før. Ikke det at hun var noe bedre, hun var nå passe ute og kjøre. Og hadde vana ordentlige folk ikke bør, det var det hun der hadde hørt i alle fall. I krig og kjærlighet er alle blinde for alt annet enn sakene sine. I krig og kjærlighet vil alle vinne. Legg deg det på minn om du er mann eller kvinne. Har du vært ute en vinternatt før, vet du det er forskjell på det folk sier og det de gjør. Hvis du har vært rundt kvartalet mer enn en gang, vet du det lønner seg å dukke før det sier pang. Så hadde seg sånn at hun der var eksdama til han. Og det hadde seg nu sånn at de enda hadde en tone som var som passer bra. Så når hun der ringte til han og fortalte hva det var hun hadde sagt, som involverte dama til han, var det ikke når han der karen skulle sagt klarte ved jakt. Men dama til han blir arg når han trommer sammen et lag med de beste han fant, og de dro ut for å finne tak i han der karen. Lite visste de hun hadde lyst på han og hadde satt listene sin plan, så dama til han skulle dumpe han. Så hun endelig skulle få fritt fram, og det er fitt. I krig og kjærlighet er alle blinde for alt annet enn sakene sine. I krig og kjærlighet vil alle vinne. Legg deg det på minn om du er mann eller kvinne. Har du vært ute en vinternatt før, vet du det er forskjell på